I forrige episode av Garn vant Vegard konkurransen De syv gamle ting, og sikret seg dermed sin andre gullbøtte. Han topper nå gullbøttelisten sammen med Siri, Linda og Alexander. Siri oppdragsbaron for oppdraget baking og smaking, der husmannsplaskarsmeister Tor Espen ga småbønnene i oppdrag å bake syv boller, en av hver av de syv gamle smakene. Salt, surt, søyt, bitter, harskt, beskt og friskt. Nå bollene stekt, og det på tide å godkjenne eller slakte oppdraget. Se på det, du! Det ser jo veldig pent ut da. Det ser jo som deg, Svein. Kjør det, ja! Ja. Det var mesterverket. Ja. Skal vi prøve noe, eller? Ja, skal vi begynne med... Eller har de noe tid for å gi her? Nei, ikke noe annet enn en bon appetit. Ja. Hvor betyr de? God fornøyelse. Ja. Denne her vel salt. Men selve bollen jo ikke så salt. Det er mest det salte som ligger oppå der. Prøv en bit av denne. Oi, her det pølse og løk. Er det besk eller harsk? Hva forskjellen? Kan dere gi forskjell på besk og harsk? Besk jo beskere enn harsk. Oh, nei, det vipste inn i haitaste. Etter å ha smakt seg gjennom alle bollene, husmannsplaskarsmeisteren usikker. Jeg bare liksom i tvil om to av deg. Ja. Vil han godkjenne oppdraget denne gangen? Nei, som vi stod og preka om her i UT, så var vi noe i tvil. Men vi valgte da å gi dere å... Godkjent! Yes! Her kommer gullbøttene. Det var du som var oppdragsbaron igjen, Siri. Ja. Vær så god. Tusen takk. Ta en og la en vandre. Frem til nå må jeg innrømme at jeg har gitt bøtta til Linda fordi hun kvinne. Men i dag igjen til Linda, fordi uten deg, Linda, så hadde vi ikke hatt boller i utgangspunktet, for du var den eneste som kunne lage bolle deg. Jeg synes det bare fint. Ja. Helt siden Siri ble oppdragsbaron i første episode av Garn, har hun og Linda delt alle oppdragsgullbøttene seg imellom. Nei! Alt vi tegnet var mye finere enn det som hun tegnet. Ja, det åpenbart en taktikk at de damene skal drive og gi bøtter frem og tilbake til hverandre. Og vi må få en slutt på det. Så vi tok en prat, vi guttene, og nå jo vår oppgave bare å ødelegge det neste oppdraget. Skal vi bade? Nei, vi må bare snakke sammen. Hva gjør vi nå? De kan ikke fortsette sånn som det. Nei. Så er det grenser for hvor lenge vi kan være pingler og bare finne oss i det. Liksom. På tegningen og bøtte for å tegne. Du kunne jo ikke tegne. Kunne faen ikke tegne. Det var det dårligste tegn. De har jo skjønt at de kan bare drive og gi bøtte for meg. Ja, jeg vet det. Jeg prøvde jo å salte degen så lite som mulig for at de ikke skulle klare oppdraget. Ja, men det er det vi må gjøre nå. Vi må bryte. Ja, det eneste vi kan gjøre er å bare fucke opp oppgaven neste gang. Det må ikke være innlysende, sant? Vi må stå på som faen. Og så må vi bare... Dessverre bare ikke få det til. Fucke det opp på slutten. Vi må ikke stå her for lenge. Du har fortjent denne gangen da, Linda. Takk. Nå skjønner de ingenting. Du må bli spion. Guttene har blitt enige om å sabotere det neste oppdraget, slik at Linda ikke vil få noen gullbøtte. Men før den tid er det på tide med konkurranse. Se der borte. Hva skjer du i brygga? Oi! Hei, hei! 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 Hei!
Følg etter meg. Den er god. I dag skal dere gjøre noe som aldri før har blitt gjort på norsk TV. Det er en konkurranse jeg har kommet på helt selv. Dere skal holde bøtter med armene 90 grader ut fra kroppen. Og det er ganske enkelt at den som holder bøttene lengst, vinner. Er det noen som har holdt bøtte før? Svein, det er bra. Hvor har du holdt den da? Farmen. Hva er det for noe? Nok snikksnakk. Dere skal ikke holde vanlige bøtter. Dere skal holde bøttene til minibonden. I konkurransen Minibondens bøtter skal småbøndene holde minibøtter rett ut fra kroppen så lenge som mulig. Da sier vi klar, ferdig, bøtt. Litt rettere da, Kalle. Jeg kommer til å være streng nå. Veldig bra, Vegard. Du skal få litt gulrot. Magnus, ja. Se på den hånden der. App, app. Oh, ja, nå må vi ta dette litt alvorlig. Ut, Vegard. Nei, men du, du er ute. Hæ? Ja, du er ute. Okay. Jeg sto bare sånn sånn her, og var kanskje litt lavere. Så her. Du er ute. Ok. Ja, det er sånn det er. Så. Men han er jo... Han er jo the man, altså. Kalle er ute. Hvorfor det? Den går nedover. Ja, armen går nedover. Du er ute. Fysj, ut med deg. Sier du er ute? Sliten, Svein? Ja. Jeg har ikke sett deg så sliten, tror jeg. Nei, ikke. Vinda, dessverre. Der er du for lav, altså. Det er kun to småbønder igjen. Hvem vil holde ut lengst og skaffe seg en gullbøtte til odel og eie? Bård, du er for lav. Er du helt dum? Ja. Det er du som er for høy. Det var ikke noe lav i det hele tatt. Det kan man, du kan kjøre replays og slow motion og alt mulig. De armene er jo pinn rett ut. Svein, gratulerer. Du har vunnet. Yes! Ja, det var fortjent, Svein. Der var du helt rå. Jeg gidder bare ikke å være en sånn fyr som henger meg opp i det og skal klage på reglene og sånt. Men det er jo helt ute. Får jeg gullbøtte? Du får gullbøtte. Ja! Ja! Så at jeg liksom skal tape for en sånn 90 år gammel mann med artrose i hvert ledd i kroppen. Det er jo hangovers på grep i det hele tatt. Gratulerer, det var helt rått å se på. Ah. Svein, du er gammel, men du er en sei jækel. Gratulerer. Det er din første gullbøtte. Svein har fått sin første gullbøtte, og siden det er en konkurransebøtte, trenger han ikke å gi den fra seg til noen. Hvem vil du gi den til? Har du bestemt deg? Å, ja. Ja, du må jo gi den vekk. Alle vi andre har gitt den vekk. Jeg sa bare til Svein. Hvem skal du gi bøtten din til? Og det er et resultat av at Svein snakker mye. Den kjeften går hele tiden. Han får ikke med seg noen av reglene. Og så ser du liksom at du bare jobber inne i hodet. Og sånn, å, jeg så gjerne, jeg må jo gi den vekk. Jeg fikk bare ei bøtte. Ja, men den, du skal gi den, for det er jo oppdragsbøtte. Å, ja. Du må velge hvem du synes var best. Det er et av mine favorittøyeblikk, å se øynene til Svein. Når vi spurte hvem han skulle gi bøtten til. Og det lille som er av kapasitet oppi der, jobbet på spreng for å finne ut av hvor han var her nå i livet. Altså, det var en jeg synes ble urettferdig stemt ut. Og det var Kalle. Synes jeg var veldig rart, for du hadde helt strake arme. Jeg satt og sto og så på deg. Jeg synes det var veldig rart. Og gir det lav på en måte en slags empatisk gave til deg. Så velger han å gi den til Kalle. Og det synes jeg bare var flott. Svein har jo ikke helt forstått reglene helt enda. Så jeg tok jo imot den. Nå har jeg to bøtter. For det er jo topp til. Jeg sier ikke nei takk til det.
møtes neste gang. Etter at Svein feilaktig har gitt fra seg sin bøtte til Kalle, blir han stående med null bøtter. På grunn av sin bøtteallianse topper Linda og Siri med 3 bøtter hver. Det var stort. Du er en stor mann, Svein. Ja. Ikke bare på innsiden, men på utsiden. På utsiden også, ja. Jeg tror ikke han har skjønt det enda. At han ikke trengte å gi fra seg noen ting som helst. I neste episode av Garn. Jeg stoler på den gjengen her, så jeg tror absolutt at dette oppdraget kommer til å bli godkjent. Alex, vi må huske på at vi skal jo sabotere, sant? De må hjelpe meg. Jeg skjønner ikke vits med dette. Å, faen.